Er det lenge siden du har vært på glattisen? Mange av oss har ikke vært på glattkjøringsbanen siden vi tok lappen i forrige årtusen. Kjørelærer Kåre Ekrene har tatt turen ut på glattkjøringsbanen i Tysvær for å teste hva en kan forvente seg på glattføre. Ja, da skal vi kjøre ned på reststrekningen som har et glattfelt på ca. 100 meter. Og vi kan jo gi oss en oppgave, og det er at vi skal prøve oss å stoppe før hindret. Så jeg kjører nå i 40, og så skal jeg prøve oss å stoppe før hindret. Og da bremser jeg maksimalt nå. Og bilen stopper. Jeg står faktisk 30 meter. Men 30 meter er mye når du kjører i 40. Så bremser jeg på samme plass. Men så vidt jeg skjønner her, så har vi nå brukt 50 meter å stoppe. Og jeg bremser på samme plass som sist. Og nå har jeg ABS-bremser, så da prøver jeg å styre ut, og da går det fint. Men hvis jeg ikke har hatt ABS nå, så vil jeg ha et problem. Kjører du i sånn ca. 30-50 km i timen, og øker farten bare med 10 km, vil du nesten doble bremselengden. Svinger kan også være veldig utfordrende når det er glatt. Ja, da blir det å kjøre i sving da. Og her skal vi prøve å holde bilen på rett side av veien og tilpasse farten. Med dette føret vi har nå, så prøver vi i ca. 40. Og her er det glatt, og her klarer vi ikke svingen. Nå kjørte vi av veien. Vi velger da å prøve i 30 neste gang og se om det går bedre. Følger samme veien. Det er litt lettere på slutten her. Og igjen så glir vi ut av veien på slutten. Nå var det altså 30 for fort. Og igjen så blir det dette med å finne den riktige farten. Som er løsningen. Og spesielt sette ned farten før en sving. Det blir neste forsøk i 25. Nå følte bilen akkurat veien, men det var litt skrens. Vi forventer jo at veien er salta og at det ikke er glatt. Men da skal en ikke stole på. En vet aldri hva som kommer rundt neste sving.